skal ikke ha denne videoen heller. Skal ikke ha denne noe, vet du. Vi skal opp og bade litt nå. Tenkte bare å ta dere med på det. Liten vlogg nå. Så filmer litt i dag, filmer litt i morgen. Får vi se om det blir en video ut av det. Så dere får bli med opp på turen. Snakkes. Ok, du vet når vi kommer opp, så er det sånn dritfett at man bare kan stå der og hoppe ute. Det har ikke vært dødsfett. Hæ? Hæ? Du, når vi kommer på toppen. Jeg har gått 7 kilometer nå. Jeg er ikke noe sliten. Lars er sikkert. Hvordan går det bak? Jeg er foran deg. Hold faen kjæft! Slå av! Hallo? Unnskyld. Pent? Nei, ikke meg. Vi har kommet ned fra badeting-greia nå. Sett kjeldskampen. Åh, fy fagkarten. Jeg har meldt en fyr som heter Vettle. Link i bio til Instagramen hans. Utfordret han til en liten dødsekamp. Så dere får se i morgen. Da blir det litt stash. Snakkes i morgen. Ny dag. Nå er det dødsing. Ønsker lykke til. Ok. Han skal dødse mot noe. Han kan dødse. Instagramen er der. Kan se noen kule videoer. Og jeg kan jo ikke dødse. Og det er jo sånn 4-5 meter herfra, så... Oi. Vattla, den kjenner du kveld, ass. Gotta watch for 12 around my town, you might get killed. I'm on my mind, yeah, I'm high, but a real. You copin' live, boy, I got it all on film. You gotta watch out where you rock, cause shit get real. Drink too real, I can't be fake, don't know the feel. Gotta take a long drive up the hill. Gang too heavy, moonlight, Navy SEALs. I'm too heavy, think I need to live. Chicago, baby, she just wanna drill. Far er dødt nå, selvfølgelig vant jeg. Så ut inn i båtene, se om vi finner på noe fett. Bli med. Kalt, ass. I'm too heavy, think I need to live. Chicago, baby, she just wanna drill. The vibe's too heavy, it's too hard to kill. Gotta watch out where you go, cause she get real.